Vi skal her se litt på forskjellen mellom søylediagram og histogram. Tabellen her viser karakterfordelinga etter en prøve i en klasse. Som vi ser så var det 2 personer som fikk 1, 7 personer som fikk 2, og så videre. Hvis vi skal fremstille dette her i et søylediagram, så kan det se sånn ut. Det er en vanlig misforståelse å tro at diagrammet til venstre her er et søylediagram, mens diagrammet til høyre er et histogram. Begge disse 2 diagrammene viser frekvensene som høgde her. Og da er det et søylediagram. Det har altså ingenting å si om søylene henger ihop eller adskilte, sånn som her. Det er ikke det som skiller et søylediagram fra et histogram. I et histogram så er frekvensene lik arealet av søyla. Og vi skal nå se hvordan vi fremstiller et histogram i GeoGebra. Jeg jobber nå videre med eksempelet med karakterfordelinger på prøver, og ser på poenggrensene for de ulike karakterene. Karakteren 1 tilsvarer poeng fra og med 0 til 15, karakteren 2 fra og med 15 til 30 poeng, og så videre. Da har jeg skrevet inn klassegrensene her, 0, 15, 30, 40, 50, og så videre, og i kolonne B så skal jeg skrive klassebreddene. Og da skriver jeg A2 minus A1, og trykker Enter, for det er forskjeller på de 2 klassegrensene der. Så kopierer jeg dette videre nedover, og jeg ser at det er litt forskjellige klassegrenser. Frekvensene skriver jeg inn her. Det var 2, 7, 9, 8, 3 og 1. For å finne høgda i dette histogrammet, så må jeg altså ta frekvensene og dele på klassebredda. Så da skriver jeg her C2 delt på B2. Så kopierer jeg dette videre nedover. Så lager jeg ei liste for klassegrensene. Lag liste. Og så lager jeg ei liste for høgda. Så skriver jeg inn her borte. Histogram. Liste med klassegrenser er liste 1. Og liste med høgde det er liste 2. Så trykker jeg Enter. Og for å vise dette her, så kan det være lurt å plassere et punkt i Origo. Så høyreklikker jeg her og velger vis alle objekt. Så kan jeg finstille litt på aksene med dette verktøyet. Frekvensen, hvor mange som har fått karakter 1, er arealet av den søyla der. Hvor mange som har fått karakteren 2 er areal av den søyla der, og så videre. Og da har vi laget et ekte histogram i GeoGebra.